en skikkelig rockgitar. Fantastisk bra guitar, som jeg elsker. Det her, det er altså en LP fra min rock-fortid. Altså dengang spillede jeg guitar. Efter nogle år så skiftede jeg til oboe. Så fik jeg jobb i Stavanger. Og så har jeg været her siden og så dyrket det klassiske. Hej! Hei! Hej du, kom ind. Ja. Har du bassen med? Ja. Flot. Jeg bor 2 hus lenger oppe i gata. Og jeg kom hit først, så kom Erik etter hvert. Ja, for 3 år siden. Ja, og så har det faktisk flyttet flere musikere inn i gata også. Ja, ja. Det begynner å bli ganske bra med musikere her. Hvor langt er du kommet på oppe? Nej, jeg har lagt den ramme, og så har jeg lagt gulvet halvvejs. Så mangler jeg halve gulvet, altså selve terrassebordet. Det blir jo en utrolig deilig plads det her da. Det bliver fint, ikke? Ja. Tænk sig det med masse sol her. Selvom den kommer derfra, så kommer den over taket. Disse materialer har jeg købt hos Byggmax. Og jeg var vældig overrasket i forhold til den pris. Ja. For det var utrolig billigt, det var det. Og så dækkede det akkurat ligesom det, som koster 2 eller 3 gange så mye. Når man handler rundt forbi, så er man jo veldig egoistisk. Man må jo være det. Det drejer sig om at få en god kvalitet til en god pris. Det er jo det. Sådan er vi jo alle sammen. Da spiller jo Byggmax en viktig rolle når det gjelder å spare litt kroner og ha litt til overs til å kose seg for. Ja. Det blir veldig fint. Jeg er litt misunnelig faktisk. Jeg glæder mig. Jeg skal have et lille æbletræ heroppe. Ja. Det er noe jeg faktisk trenger hjelp til hjemme hos meg. Så hvis du kunne hjelpe meg å bare holde de hjørnebordene på det hjørnet. Ja, selvfølgelig. Det kan vi gjøre. Det der er plank som jeg har kjøpt da på Byggmax, og så har jeg frest ut bord i dem og skjært ut en liten sånn fransk lilje på toppen der. Ja, da har vi fått det på plass. Det er fint, Bjørn. Ja. Kjempeflott. Det er veldig bra å ha noen som kan låne en hånd av og til, ja. Jeg synes også, det er lidt fint, at man går bort og siger, åh, det var fint det der. Ja. Ja, for man stod der i timesvis, og så kommer der endelig en og siger, det var flot. Ja. En anden Ja, en, som også synes det. dejligt. Ja, men det betyder noget. Klart det. Lidt ros, det er godt. Den øl. Har du lyst på en øl? Ja. Jeg kan vel gå og hente et fat. Skal vi ta det med bort til deg, eller? Okay. Sånn. Vi må jo prøve den nye terrassen, selv om man ikke er helt ferdig. Ja. En slags, Så må vi ha... en slags indvielse. Tidlig indvielse. Så, skål. Tak for hjælpen. Bare hyggelig. Mm.